Larvik Turn friidrettsgruppe fyller 100 år. Hva har skjedd i alle disse årene? La oss ta en tur tilbake i tid. Våre staute Larviksborgere markerte seg tidlig som utmerkede friidrettsutøvere. Allerede i 1907 vant W. Svendsen 11 km landveisløp i Kjølling, og flere fra Larvik Turn deltok på stevner. I 1908 ble Sigurd Amundsen nummer 2 i høyde med 1,72 og vant 400 meter på 61 sekunder. I 1909 vant han 100 meter på 12,2 for en fart. I 1914 ble Orud norgesmester i spyd. I 1918 kastet han 82,12 meter sammenlagt. I 1919 ble friidrettsgruppen opprettet. Første formann var Tormod Kjeldsen. Han debuterte for øvrig på A-landslaget i fotball som 16-åring i 1910. I 1921 hoppet Rolf Døvle 1,80 i høyde og kastet 53,94 meter i spyd med beste hånd. I 1928 fikk friidrettsgruppa inntekter fra utlodning av tobakk. Aktiviteten var laber i 1920-årene, men tok seg opp på 1930-tallet. I 1924 og 1925 var gruppen nærmest død og begravet. Nå var det bare spikeren i lokket som manglet. I 1930 arrangerte Larvik Turn marsjkonkurranse for kvinner med 27 deltakere. I 1935 deltok Larvik Turn for første gang i Holmenkollstafetten, og den første Bøkskogstafetten ble arrangert. Den ble kalt Den ideelle stafett. Samme år satte Teddy Dyring kretsrekord på 200 meter med 23 sekunder. 2 år etter løp han 400 meter på 52 blank, mens Finn Bjørnes i 1939 løp 800 meter på 1,59,8 og 1500 meter på 4,06,2. I 1946 ble Egil Lærum norgesmester i spyd for junior. I disse dager syklet man til stevnene. I 1954 ble Reidar Larsen norgesmester på 400 meter hekk for junior. Ragnar Skautvedt leverte imponerende resultater i kast. Kvinnene kom med, og sprinteren Gunn Vassvik kom på landslaget i 1959. Hun hadde 12,6 på 100 meter og 26,9 på 200 meter. I 1958 så var jeg 14 år og begynte å få litt interesse for friidrett. Og møtte opp her på Lovisenlund. Her var det noen middelaldrende mannfolk som drev og jogga litt, og så spurte om jeg kunne få lov å bli med. Og det ble jeg, var med på et par stevner, og så stod det ikke på før de spurte om jeg kjente noen flere. Og i løpet av noen måneder så var 50 gutter fra Larvik med i denne guttegruppa i friidretten i Turn. Og så balla det på seg med jentene året etterpå. Toril Seman Pettersen utmerket seg allerede som 15-åring. Jeg var på Lovisenlund i 1957 som 11-åring, og da var det et stevne her. Og så spurte de om jeg ville være med, og det sa jeg ja til, og hoppet høyde, og løp 60 meter. Høyde uten tilløp, det kom inn når jeg var 12, og det ble faktisk en av de beste øvelsene mine, så jeg stoppet der på 1,66 når jeg var 19 år. Og da lå lista ved øra mi, og enda klarte jeg å hoppe over den. Og da ble jeg norsk mester i Farrishallen det året, og det var stort altså. Fotballen hadde prioritet. Friidrettsfolka ble jaget fra grassmatta. Jogging bærebeint slet mer på gresset enn fotballstøvler med knotter. På 1960- og 1970-tallet utkjempet friidrettsgruppa pokalkamper mot Aalborg Fotsportforening, Lillesand og en klubb i København. Forsøket i Aalborg på å få seier på 100 meter ved å rekruttere en afrikaner som ble påtruffet på byen dagen før, mislyktes fullstendig. Han stivna og sprakk. Jeg startet i 1961, og jeg holdt vel på vel 10 år som trener i Larvik Turn. Mine største prestasjoner det er nok først og fremst kvalifiseringen selvfølgelig å komme til OL. Og så er det da at jeg ble militær verdensmester i 8 km terrengløp i 58 i Arnheim. Og så er det da selvfølgelig norsk rekord på 10 000 som jeg hadde i 5 år. Og så er det landskamp mot Sverige. Som avslutning på karrieren så var det selvfølgelig maraton som jeg skulle prøve å gjennomføre. Og det løp jeg da 2 ganger i mitt liv, og det var kvalifisering. Og så var det da i OL i 60, som gikk i Roma. Det var det som var hovedmålet for min trening og min idrettskarriere. Da må jeg med en gang nevne at det var utrolig varmt. Dagen vi løp så var det 38 grader i skyggen. Vi skulle egentlig ha løpt ned de spanske trapper, men det ble avlyst på grunn av at vi var redd for at folk skulle snøvle i hverandre, så ble det ved fotenden av trappene i stedet. Det var A.B. Bikela som vant, og han løp faktisk barbeint.
Min treningsfilosofi, det var jo nettopp det å få mer systematikk inn i friidretten i løpstreningen. At vi kunne følge med hele tiden og ha kontroller underveis. Hvor det var. Så jeg var kanskje den som kom med mengdetrening, altså aerobtrening, og jeg også kom inn med det med anaerobtrening. Jeg lå vel litt før min tid. Det jeg husker aller best fra Tor Torgersens regime, det var hans begrep aktiv hvile, som for mitt vedkommende innebar søndagsturer til Sandefjord, tur-retur Kjølling på 3-4 timer, i gummistøvler. Det første friidrettsstevnet jeg kan erindre, det er framstafetten. Da var jeg kanskje 9 år. Jeg skulle veksle med Erik Døvle, som da var 4 år eldre enn meg, og fullt utvokst. 1,80 og vel så det høy, og jeg var 1,20. Hadde aldri veksla før, og det gikk som det gikk. Jeg sto sånn og tok imot pinnen, som jeg ikke fikk. Den datt ned. Utover på 1960-tallet økte aktiviteten, og Bjarne Sletten var en av Norges beste langdistanseløpere, med 4 norgesmesterskap både i landveisløp og maraton i perioden 1968 til 72. I 1972 vant Larvik Turn sin første seier i Holmenkollstafetten med et juniorlag som var ganske ungt, bygd opp av en fantastisk lagledelse og trener, Tor Torgersen og Jan Holt. Året etter kjempet også juniorlaget om seieren. Men i iveren rappa vår mann på 3. etappe pinnen fra sin tidligere lagkamerat, som nå var 1 år for gammel og løp for Garden. Garden forsøkte forgjeves å få tilbake pinnen på 3. etappe. Det ble disking. I 1979 ble det seier i nest øverste klasse, og i eliteklassen året etter kom Larvik Turn på 9. plass etter å ha ledet hele stafetten til langt ut på 4. etappe. Selv om Kristen Bugge løp med 1 sko på 1. etappe. Arild Haugene løp glimrende på 2. etappe i Norabakken. Sensasjon, ropte NRKs reportere. Jentene hevdet seg også seier i den nest øverste klassen i 1983. Ja, den store drømmen min etter gymnaset, det var å reise til verdens beste løpeuniversitet i USA, over på vestkysten i Oregon. Det var knapt noen mennesker på stadion, utover treneren som var nede for å sjekke baneforholdene. Han sa med en gang, "What's your best time?" Jeg svarte at my best time is 3:59 in the 50. 3:59? You're gonna make the team! Og et par dager etter stilte jeg på min aller første trening, og hadde jo store problemer med å følge alle disse drømmemilerne i USA, og kom i mål 50 meter på hver eneste intervall. Hvor treneren da kom opp og spurte om jeg var blitt syk etter reisen over Atlanteren, og jeg måtte forsøke nok en gang og fortelle at det var på 1500 meter. Jeg hadde løpt 3:59. Da vendte han ryggen til og snakket ikke til meg det neste halve året. I 1976 satte Lars Martin Kaupang norsk rekord på 1500 meter på Bislett. En fantastisk dag på Bislett, 30. juni 1976, hvor jeg da skulle forsøke å slette den norske rekorden, og samtidig kanskje kvalifisere meg til OL i Montreal. Optimale forhold, et kjempefelt med internasjonale løpere og de beste newzealenderne. En veldig spesiell stemning på Bislett den kvelden, fordi det var gamle Bislett stadion som kunne romme 25 000 mennesker. Ved starten på Store Stå var en gjeng med 50-100 mennesker fra Larvik som var samlet. Så jeg måtte løpe æresrunde fram og tilbake i svingen etter rekorden, og hadde fantastisk støtte fra publikum. I 1977 fikk Lovisenlund kunststoffdekke, som det 3. i Norge. Året etter arrangerte Larvik Turn landskamp. Utover våren og forsommeren i 78, da hadde jeg en veldig stor framgang. Og jeg ble veldig overrasket da jeg fikk den telefonen om at jeg skulle være med i troppen på 4x400 meter i landskampen mot Bulgaria her sånn. Det er en opplevelse og en følelse som jeg vel aldri har hatt, hverken før eller siden. I 1977 etablerte vi ungdomsutvalget for å fremme rekrutteringen i friidrettsgruppa. Den bestod av de aktive, og vi arrangerte hytteturer til Ivarsbu og Presteseter, og vi arrangerte terrengløpskarusell. På slutten av 70-tallet så laget vi også en klubbavis som fikk navnet Huge. Det minnet om et kappløp som var kappløpet i Norrøn Saga mellom Tjalve og Huge. Huge betyr tanken. Ja, på 60-70-tallet så var det mange store stevner her. Til og med når vi hadde grusbanen, så var
tribunen full av folk, og mange landslagsfolk var på besøk her. Så kom jo landskampen i 78, og den var også stor begivenhet som forberedte norgesmesterskap. Hovedmesterskapet i friidrett ble lagt til Larvik i 1979, og er vel den største begivenheten som friidrettsgruppa har vært med på. Det var noe som satte Larvik på kartet, men også som vitaliserte både friidrettsgruppa og hele Larvik. I denne perioden dominerte Larvik-turen de lokale stafettene og hevdet seg godt i nasjonale stafetter. Utover på 80-tallet så var det veldig mange gode prestasjoner, og noe av oppskriften var det gode treningsmiljøet. Lars Martin sto i bresjen for fellestreninger og også opprettelse av friidrettsgymnaset. Og i tillegg så hadde vi et veldig bredt og godt miljø med ulike sosiale aktiviteter, feste på Malmøya, på hytta vår. Og så etter hvert så kom jo Bjarne Lekven med som trener, og med mange gode jenter, Lise, Randi, Cecilie og Unni, som gjorde det skarpt på ulike distanser, og på stafetter og i NM. I 1979 vant Larvik-turen overraskende Fjellhammerstafetten. Gunnar Ringheim avgjorde stafetten uten å vite at han løp mot en landslagsløper. Jeg begynte å bli skikkelig nervøs, for jeg fikk pinnen først og sto og ventet, og så ser jeg da han jeg skulle løpe mot, løpe rundt med foldestav på ryggen, og da tenker jeg at da må det ha kommet en reserve, for han har jeg aldri hørt om. Så dermed så slapp nervene, og det gikk ganske bra, og vi vant hele saken. Farrislekene, senere omdøpt til Bøkeskoglekene, hadde nesten 1000 deltakere. På det mest hektiske startet det 2 60-meter heat hvert 4. minutt. Det ble hektisk for starten det året den ene starteren forsov seg. Ja, jeg gikk jo på idrettshøyskolen, gymskolen og idrettshøyskolen i 2 år. Og når jeg kom tilbake da, så hadde jeg lyst til å være trener. Og akkurat da var det noen gutter på turen som var ganske ivrige. Blant annet Kjetil Fevik, Tore Hetti og Håkon Helnes. De 3 jeg begynte med, pluss Wenche Helnes i jenteklassen. Kjetil tok klubbrekordene i alle kasta, og så kom Tore året etterpå, tok fram de klubbrekordene, men da satt jo Kjetil i ny klasse, og så kom Håkon til slutt og tok rekordene til Tore. Ideen om Larviksløpet oppstod på en langtur med friidrettsgruppa. Vi hadde langtur i Brunlandnes og fikk etter hvert 2000 deltakere ved at blant annet skoler og bedrifter konkurrerte mot hverandre. Og det ble en ganske bra inntektskilde for friidrettsgruppa, som var ganske fattig på den tida. Det som var fantastisk med Milk Games i 1984 var jo at vi greide å samle så mange internasjonale stjerner med verdensrekordholder og olympisk mester Steve Ovett i spissen her på Lovisenlund. Og det hadde jo aldri vært så mange mennesker på Lovisenlund siden fotballens glansdager på 50-tallet. 5000 tilskuere, fullpakket, stor stemning og masse flotte resultater. Og Steve Ovett vant 800 meter ganske enkelt på Stevners avsluttende øvelse. I de lokale ligakampene måtte utøverne stille opp i uvante øvelser. 3000 meter hinder ble en publikumsøvelse, og for å sikre poeng ble spydet plantet i bakken til målte 2,02 meter. Innta plassene! Ja, nå så stille gutta, jeg ser ingenting! Avslutningsuka var i oktober og ble avsluttet med en 5-kamp med ukurante øvelser som 200 meter kule. Etter hvert så begynte jeg med veteran-VM og veteran-EM. Og så har jeg vært med nå på EM og VM utendørs i 20 ganger cirka. Og så har jeg vært med i NM veteraner 39 år på rad. Etter flere år med få utøvere klarte Jørgen Hasle Johansen i 2005 å ta 2 gull i junior-NM og en 4.-plass i senior-NM på 800 meter med tider på 1,52-tallet. I 90-årene og begynnelsen av 2000 så har vi jo vært nede i en såkalt bølgedal, men per i dag så må jeg si at vi er på vei opp igjen, og virkelig har et veldig godt miljø. Jeg er veldig opptatt av friidrett som lagidrett. Altså, du får ikke bygd bedre enn det du bygger laget. Og det andre tinget er det at jeg er opptatt av å utvikle mennesker som også tilfeldigvis også springer fort eller kaster langt osv.
Men det handler om et litt videre perspektiv enn bare det at de skal gjøre det bra på banen. Akkurat i år så har vi jo fremdeles tatt et NM-gull på stafett, og vi skal være med også i senior-NM på en stafettlag nå, tenker jeg. Det som er viktig er jo å ha en kjernegruppe av noen som drar det videre. Jeg er ikke så opptatt av akkurat rekorder, jeg er mer opptatt av at vi skaper en utvikling, og så drar de med seg igjen videre. Så det handler om å ha et miljø der hvor en har fokus på at friidrett er også en lagidrett. Det jeg kan håpe på de neste årene, det er at veldig mange av de som er aktive i dag, fortsetter, og at de får et tilbud på alle øvelser, sånn at det blir veldig allsidig. Så jeg håper at vi kan ivareta flest mulig av alle de som er aktive i dag, og at vi kan tilby de trening på alle aktiviteter. Flere av turens utøvere har hevdet seg på høyt nasjonalt nivå de siste årene. I 2015 løp 15-årige Malin Edland på fantastiske 2.03,44 på 800 meter. Den nest beste tida i verden det året av utøvere under 17 år, og norsk aldersrekord for jenter 16 år. Josefine Tomine Eriksen satte klubbrekord både på 100 meter, 200 meter og 400 meter. Kaja Mørk Pettersen kastet hele 56,22 meter i spyd. Soleklar klubbrekord. Hovedgrunnen til at jeg har kastet langt er kanskje at jeg alltid har elsket å kaste. Det er alltid noe jeg har drevet med siden jeg var liten. Jeg har alltid syntes det var gøy, og jeg har hatt en trener som også har vært veldig flink. Og når jeg begynte på frihet, så var det naturlig å begynne med kasting. Så da fikk jeg til det ganske kjapt, og syntes det var utrolig gøy. Vi er ikke så mange fra turen som kaster, vi er et par stykker, men vi har en grei gruppe fra Vestfold. Så det er mange fra Vestfold som er fra Tønsberg, og fra Telemark, og er også med faktisk. Så vi har blitt en ganske stor gruppe nå med Dag Inge som trener, og vi har det supergøy sammen når vi er på trening. Det jeg tenker videre nå er egentlig å satse de neste årene. Jeg har veldig lyst til å komme til et OL en eller annen gang, så de neste årene nå så har jeg lyst til å trene på fullt og prøve å komme til et OL. Det har vært kjempegøy. Med en ny generasjon med motiverte og talentfulle utøvere ser fremtiden lys ut for Larvik Turn friidrettsgruppe. Men veteranene vil nok heller ikke gi seg med det første. Jeg ser ikke noe grunn til å slutte nå når jeg har holdt på i over 60 år. Og jeg er bare 73. Jeg må kunne klare i hvert fall 20 år til. Målet er vel egentlig å hive slegge som 100-åring.